kveld og velkommen til Sportsdebatt. I morgen er den avgjørende kampen mellom Brann og Barcelona. Og ta vel imot Brann sin trener. Hallo, det er Karen som er. Hallo, jeg er veldig hyggelig for å kunne komme. Vær så god, sett deg. Ja, hva tror du om sjansene for Brann i morgen? Jeg vet at Brann har best sjanse på hjemmebane, fordi Husklepp han har vært så forb***a god i år. Ja, da kan det bli litt spennende å se. Spennende for h***a? Kan det bli dritbra? Ja, da kan det bli spennende å se om neste gjest er enige. Og velkommen til fotballeksperten til Barcelona! Vil du sitte? Nei, du kan sitte. Å, takk! Ja, hvordan er turen fra Barcelona til Norge? Turen til Norge? Veldig bra! Masse fjords! Trodde det var sol i Norge. Men det var regn, så jeg kjøpte meg hat. Hva tror du om sjansene til Barcelona mot Brann i morgen? Barcelona? Vinne fordi de har veldig bra lag. De har Messi, Xavi, Iniesta, Puyol, Piqué, Valdes. Ingen av de spillerne kan måle seg mot Husklepp. Han kan drible de på ræv i blinde. Hva synes du om dette Brann sin trenerfar? Hvem er Husklepp? Det sier du ikke om Husklepp er. Hvis du ikke vet hvem han er, så kan du ta første fly hjem. Så kan du gå hjem og legge deg. Som dere ser her på dette diagrammet her, så viser dere hva folk har stemt. Den røde er Brann, den blå er Barcelona. På dette diagrammet her så viser dere hva folk tror kommer til å vinne kampen. Og som dere ser, så er det Brann som har fått mest stemme. Der ser du, jeg visste at de hadde best sjanse. Hva tid sa du neste fly gikk til Barcelona? Om 10 minutter. Ok. Ha det bra! Takk for debatten! Denne veien min, mann! Ja, da runder vi av for en dag her. God helg! First, let me take a selfie!